Melbu, en liten flekk på Norges kart. Melbu i Vesterålen, et ventested i uendelig fergekø. Melbu, ikke engang hurtigruta, kommer hit. Det påstås at det skjer mirakler her hver sommer. Det eneste som har skjedd hittil, det er at fergekøa har rørt på seg. Og knapt gått det. Her skal vi være i 8 dager. Ja, ja, vi har vært heldige med været. Das Wunder am Melbu. Sie sitzen auf der Fähre von Fiskeböll nach Melbu. Sie haben Lofoten hinter sich gelassen. Sie wollen weiter. Mehr. Melbu ist mehr. Melbu ist ein Wunder. Ein Festival in Strieben haben wollen. Strutzgemacken füllen. Han flåkjeften der, han fra Melbu. Og på lørdag så skal han være med i en kabaret. Og på lørdag, da åpner også husfliden, og det gleder vi oss til. You are on the fucking ferry from Fiskeberg to Melbu. Lofoten is behind you. You want to go further. You want to see more. Melbu is more. Melbu is a miracle. Oh my god! Se der, et flott gammelt norsk rødt hus. Og inni er det fullt av flott norsk rødt fe. De har så fine kyr her på Melbu. Her er jo Dagros. Der er jo Maios. Og her er jo Lita. Produksjonslederen vår, så Bjørgu, det er hun i midten, måtte hilse på. Og i kveld, er det jazz på Samfunnshuset. This helpless ace I'm in, I've really never been in love before. Ennå er det 4 dager igjen til husfliden åpner. Og ennå er det 4 dager igjen til kabareten på Samfunnshuset. Un rôte sur le ferry qui vient de quitter à Fiskeby. Les Lofotens sont de rire. Enfin! Enfin! Nous voici arrivés à Melbu, hein? Melbu, c'est la manche inable devenue réalité. Un vrai miracle, hein? Le sang fonçu. Ferga har også kjeft, en svær kjeft. Hun spytter ut bobiler og turister. Trafikken den ruller og går, og ferga den kommer og går, og dagene går og går. Og det er ikke bare nordlendinger som er svære i kjeften. Det er vel en 7-8 landsomfattende tabuemner. Det ene har jeg stiftet veldig nær bekjennskap med. Det heter Trine Solberg Hattestad. Hold fingrene fra fatet. Må ikke spøke med vår alles Trine. Det er veldig rart jeg får lov å si at jeg tror på Gud, har jeg lov å si. Jeg har til og med lov å si at jeg tror ikke på Gud. Men jeg får ikke lov å si at jeg ikke tror på Trine Solberg Hattestad. Der går grensen. Vår alles Trine, Norges største marsipankake. Æsj, den fæle mann. Men han er fra Rogaland.
Det her er Nordland Akademi for kunst og vitenskap, og her inne har de det fryktelig travelt. Ja, ja, men da får vi Vi er spesielt et utkantens akademi, som betyr at vi bringer da forelesere av, de kommer fra de fire universitetene i Norge, og foreleser her, og folk flest kan da komme på forelesning som de vanligvis ikke ville ha den leien til. Og det, vi prøver da, og det er for alle altså. Ja. Blant annet den siste brosjyren vår, så er det altså at vi har kultur i tankene. Der bringer vi jo inn Fiskeindustrimuseet sin silhouette-tanke, hvor vi da, især nå under sommermelbo, har konserter. Ja, denne silhouette-tanken er jo ikke spesielt akademisk, ikke det? Ikke det er litt rart å ha den som et konsertlokale, eller hva vi skal kalle den for? Ja, ja. Det var jo Lars-Andreas Larsen da, som er vår store medarbeider, som det var hans idé. Og at vi kan bruke det som er på stedet, det er jo det som er så kjempefint. Ja. Synes du det er artig å jobbe? Det er veldig interessant, veldig lærerikt. Møtt mange interessante mennesker. Mm. Og dere er en helt liten stab her? Vi er kun tre ansatte i akademiet. Det fordobles, tredobles seg hele Melbos befolkning under disse enkle ganger, enkle dager. Nordland Akademi, du gjorde den? Mannen som traver fram og tilbake her heter Guttorm Fløystad. Han er professor i idéhistorie. Seminaret hans heter Kunsten å omgås hverandre, og tar opp filosofiske, etiske og moralske spørsmål. Hele Nord-Norge hadde meldt seg på. Fløystad, han tror på de gamle sannhetene, de gamle moralbegrepene. De mennesker er ikke så veldig forskjellige fra tidsepoke til tidsepoke. Selvfølgelig er det mye som forandrer seg, ikke minst i kraft av den utviklingen i teknologi og alt det vi er vitne til. Men når det kommer til bunnen, så er vi mennesker, holdt på å si, ganske like. Og det betyr at hvis du tar opp til temaet «Hvem er vi?», så støter du på en del holdninger og kvaliteter som vi finner gjennom hele kulturhistorien. Problemet er bare at vi ikke har sørget for å omsette det i praksis. Hvorfor er de her? Hva er det de vil lære? Hun Margaret, for eksempel. Hva er viktig for hun? Det er jo snakk om utvikling av mennesker. Det er jo det som er interessant og som er så spennende, for der er jo ikke noe grense. Det er jo det vi jobber med nå. Er det ikke litt pussig at man må gå på seminar for å lære det her? Vi må jo lære av hverandre. Ja. Du jobber på Zenit lakrismarked, og der omgås du folk hele dagen. Ja. Er det vanskelig? Nei, det synes jeg ikke, det er artig. Du har et håp om at det kan bli enda bedre, altså. Ja, det blir mer interessant jo mer man holder på med det, jo mer man lærer av hverandre. Ja. Og i samarbeid med hverandre. En hel skott med småunger drev og grisa noe fryktelig inn i barnehagen. Det var barnas dag denne onsdagen, og unger de har jo så mye rart for seg. Så mange rare påfunn. Han trenger ting, Kalle. Jeg må tegne Larsen, det er Larsen. Men dette er han Arne Nøst, fremadhinkende og fremadstrebende ung mann. I kveld har han konsert i Silomelstanken. Inni tanken har han lyset flere kilometer med strekk. Lars Saabye Christensen har skrevet noen tekster, og Calvin Stiggers skal danse. Men hvordan fant han Arne Nøst på det her? Ja, det ringte en telefon i fjor. Da var det en østlending som stilte et spørsmål, men midt i spørsmålet så slo han om til en sånn vesteråling.
Melbu-dialekt, og det måtte bare, det var Lars Andreas Larsen som serverte en rekke gloser i spørsmålsform, om jeg kunne tenke meg å komme opp i den her pip-tanken og foreta et eller annet. Og det, og da forventes kun ett svar. Og mange var glad for at Arne Nøst svarte ja. Folk de kom i hundervis ut på Moloen til de to konsertene i Sillemelstank. I dag er det vernissasje på Vesterålsmuseet, hvor Per Kleiva åpner utstillingen. Vesterålinga i Dungevis var det der også. Og selv om Per Kleiva er født i Gryllefjorden, så var det vel ikke derfor at han stilte ut her på Melbu. Vi møtte han, Lars Andreas på gata, og så spurte han meg, kan ikke du stille ut oppe i Melbu til sommeren? Jo, sa jeg, det vil jeg gjerne. Det har jeg jo ventet på lenge, så jeg. For det er jo en stor ære, på lov til det. Så hørte jeg ikke mer. For lenge etterpå da, så fikk jeg et brev fra Hadsel Kunstforening. Og her er det? Ja, her er jeg. Hvor godt er det? Og folk syntes også godt om grafikken til Per Kleiva. Det var stort sett bare nye bilder han hadde med seg. Han lager ikke mer enn 2-3 grafiske trykk for året. Og mens professor Kleiva åpner si utstilling, er professor Fløystad i ferd med å avslutte seminaret sitt. I to dager har han dosert sitt budskap om etikk, moral og sosial ansvarlighet. Litteratur er livsviktig i skolesituasjonen, som mot og det der at det er litt haust. Og hun, Margaret, er hun blitt noe flinkere? Jeg håper det kan bli flinkere og flinkere etter hvert. Jeg har vært borte i en god del av det her før, men jeg får jo en ny vinkling på det, og det som jeg synes er godt, er det der jeg får bekreftet ting som vi er begynt på, som vi holder på med, at dette er rett, at man er på, der man er på rett vei.
Det var så fint denne natta. Hele Hasseløya var inntullet i et mjukt tåketeppe. Så vi tok tuba og orgeltonene med oss ut i Vesterålens natur, mens tåka sakte letta og forsvant. Dietro l'arcipelago dell'Lofoten. Vuoi andare ancora oltre di arcipelago di Vesterålen? Melbu è qualcosa di più. Melbu è un miracolo. Oh mia, Melbu. I dag er det bare en dag igjen til Husfliden åpner. Maratonsendinga som Radio Melbu startet klokka 11 i formiddag. Den er nå litt over 2 timer gang. Og første gjesten vi har fått laget. Og i dag er vi gjester hos nærradioen på Melbu. I hagen hos dem sløyes, kokes og etes det seg. Så mye du orker for 30 kroner. Hele Hasselfjorden kokte av storsei, og nærradioen de tok poenget og laget maratonsending i ett døgn, mens gjestene satt i studio, i hagen altså, og spiste seg. Du kjemper øyne. For pengene. Det er markeds rimeligste ballonger. Det var i Vesterålen Knut Hamsun fant det markedet han beskrev i Landstrykere. Men linedanserne, knivkasteren, verdens tykkeste dame, kalven med 2 hoder og klokkegjøden Papst, de er borte. 2 tuber. Gatekremmerne, de er ennå. Men August og Edvard ville nok ikke ha kjent igjen dagens produkt. Skjønt, her er det megen larm og trafikk og boder med både fine og grove varer. Man kan prøve lykken, og noe er heldigvis som før. Her har vi vært og fått i skrålet. Det er kvalkjøtt. Ja, det er kvalkjøtt. Ja, kan tro. Ja, det er kvalkjøtt. Trollet i selgen har sånn grusom sangstemme. Hold feil. Det er blitt lørdag. Og vi starter dagen på badestranda, ute på Tanen. Thank you.
Lørdag altså, klokka er tolv. Melbu husflidslag har forsovet seg. Alle våre håp om å slippe inn på utsalget er knust. På samfunnshuset er publikum vitne til en usedvanlig forestilling. Sainko fra Sibir har trollbundet folk med sin sang. Denne dama synger over fire oktaver. Hun kan strupe sang og synge tostemte overtoner med seg selv. Det var rett og slett ikke til å tro. Så, det må vi ha med oss, var det et selskap til i hagen utenfor Melbu hovedgård. Vi nordlendinger er jo så glad i denne sommer. Når vi endelig får den, hvis vi får den. Og i år fikk vi. Tre bukkene bruse. Det var en gang tre bukker som skulle til setes og gjøre seg fete. Og alle tre så etter i bukken bruse. På veien var det en bru over en foss som de skulle over. Og under den broen bodde det stort feil troll. Med øyne som store som tintallerkner og nese så langs med driveskaft. Først kom den yngste bukken bruse og skå over bruen. Og tripp, trapp, sa det i bruen. Hvem er det som tripper på? Min bru skrek trollet. Det er den minste bukken bruse. Jeg skal til setes og gjøre meg så fet, sa bukken. Han var så fin i målet. Nå kommer jeg og tar deg, sa trollet. De tre bukkene bruse som skulle til setes og gjøre seg feit. Det var en gang tre bukker som skulle til setes og gjøre seg feit. På veien så var det bru over en vei og vei. Hvor lenge siden veivesenet hod der av brua var helvetes dårlig. Hvis to bukker møttes på den brua, så måtte de gå på med ræva først på land igjen. Og under den såkalte brua så bodde et djevelsk stort malabarisk troll med øyne så stor som dasslokk og en nase så lang som en vågekval. Først så kjenne den minste bukken brusa skå over. Han var så liten som en sauskit. Tripp, trapp, tripp, trapp, tripp. Det skulle ikke si tripp, trapp. Det skulle si knak, knak i brus. Hun er så gammel og så dårlig vil like holdt. Hvem i ville satan er det som driver og trakasser på brua mi? Sier troll. Ja, den minste bukken brusa skal se setes og gjøre meg såkalt feit. Sier den lille djevel. Så sier han, jeg tror han meskånd tyser seg i trollet. Driv da for å ta en eventyr, din fjottpøy. Skal du skjønne det rene mannskitprat? Du kan skjønne at trollet blir flygende for beina du skulle. For det handler om å leve. Det handler om å gjøre. Det handler om å elske. Det handler om å se. Det handler om å se.
du får til det du vil. Det som kan komme til å skje, det som kalles for Matteus-effekten, som er referanse til Matteus-evangeliet. At den som mye har, han skal mye få. Den som ikke tar, han skal miste selv det han har. Altså hvis en gruppe mennesker går ihop og gjør et eller annet bemerkelsesverdig, så uansett hvem som har gjort hva, så er det den som er forhåndet mest kjent og får mest PR på det. Altså prøver bestandig å understreke at jeg har bare en liten bøtte av sommermelv og det her. Jeg gjør min bøtte, og det hadde jeg aldri kommet til å gjøre hvis ikke folk her hadde begynt å gjøre noe selv. Så ser jeg at jeg gjør noe, så vil jeg inn i det. Så jeg prøver jo av og til å ikke strekke meg frem. For eksempel nå. Så du ser jo nesten ikke hvem det er. Hvordan klarer dere å få turisterne lokket ut av fergekøen? Eller gjør dere noe forsøk på det? Turisterne fyker forbi her midt i festivalen. De anskar som foregår i det hele tatt. Og det er ingen som går ned og sier good morning, de synes det feste vel. For vi har ikke plass til dem, så vi er bare glad i reis videre. For vi har jo ikke campingplass. Så hvis bare 10% av turisterne her skulle stoppe og se de synes det feste vel town in North Norway, så vil alt bryte ihop. Så før vi får flere campingplasser og flere senger her, så kan du skjønne, må de bare kjøre. Så derfor er det så djævelsk hemmelig. Jeg orker ikke å kjøpe. Ja, men du ser, hva? Er jo for fin. Nei, jeg synes det er flott. Jeg synes det er fantastisk at jeg får denne fergen. For det er klart at skal du prøve å finne noe som er et midlertidig i alle fall, alternativ til tunnel. Det er klart du må ha den båten. Jeg synes den flott som ferge er den helt perfekt. Spør du meg. Det er lett å komme inn og ut av, og hun er stabil, og det er jo et vilt hav utenfor her. Så jeg elsker den fergen. Jeg har akseptert henne som en del av virkeligheten. Jeg synes det er utrolig å komme over til andre delen av Hassel her og kjøre videre inn i Lofoten. Og ha det såpass enkelt. Så spørsmålet er jo om jeg ikke egentlig er fergemannsorientert. Til tross for at det var en fergemann som slo meg ut i forra og ga meg min første kjærlighetssorg. For jeg var djupt forelsket i en jente, og jeg stod og skrek at de lokale er oppe for at hun velta en fergemann på en ferge som da gikk med Stockholm. Så jeg hatet fergesiden da. Men jeg kom over det, jeg har blitt en gammel mann, og man må slutte å tenke sånne ting. Så nå har jeg begynt å akseptere ferger. Det er flott. Og så kom Hurtigruta. Den kom likevel. Selveste kong Harald. Alle som kunne krype og gå på Melbu, de kom på kaja. At Hurtigruta ennå går og skal fortsette å gå, det gir tro på framtiden. Og vi hiver oss med. Når Hurtigruta fær sin vei, er de fleste gått hjem for å fortsette festivalen sin. Lykke til, takk for oss, og kanskje kapten Vinje kunne fyre av en salutt for sommer Melbu. Ja, selvfølgelig kan vi det. Det skulle være mange det.